En av landets store sønner er død. Til sørgehøytideligheten over biskop Dr. Teol Eivind Berggrav i Oslo Domkirke kommer statsminister Einar Gerhardsen og utenriksminister Halvard Lange. Hans Majestet Kongen kommer. På vårt kongehus var biskop Berggrav i en årrekke en trofast venn og en lojal og oppoffrende sjelesørger. Vi viser nå et klipp fra Statens filmarkiv av biskop Eivind Berggrav i 1936. Et menneske, det er noe som strekker seg. Et menneske er ikke et menneske hvis det ikke jager efter noe. Og denne straktheten, det er egentlig hele menneskets vesen som ligger i det. Skulle man gi et symbol for et menneske, så kunne man godt bruke en utstrakt, en fremstrakt hånd. Søkende, anende, vilende, overfor det ukjente som det kjenner seg slekt med. Han har vært festlig og levende. Med all rikdommen sin hadde livet allikevel ikke kunnet bli lykkelig. Hvis ikke det hadde vært, som Paulus her har sagt. Og når jeg ser både tilbake og fremover, så synes jeg han har tatt det så godt når han sier: «Jeg glemmer det som er bak, og strekker meg ut etter det som er foran. Jeg jager mot målet.»